Da skal vi over til siste taler, som er Rolf Hagen fra Kontekst, som har kommet seg fra Rjukan og har fått pusten tilbake. Og Rolf har jo hjulpet oss å føre kriteriene i pennen. Er også nevnt i forbindelse med Nedre Sem Låve, blant annet, og du har jo vært med å prosjektere flere av disse prosjektene etter plasskriteriene. Så nå har vi utfordret deg litt på å si noe om dette med å designe bort plasten, og hva slags erfaringer du har gjort med det. Vær så god. Takk for det, Erlend. Mye av dette har dere kanskje sett allerede. Det er en del rundt erfaringene vi gjorde i forbindelse med plasskriteriene, og noe erfaringer fra pilotene. Så jeg beklager om det blir noen gjentagelser, men forhåpentligvis er dette vinklet mot prosjekteringen og hvordan vi former husene, hvilke valg vi tar veldig tidlig, som påvirker mengdene i veldig stor grad, på akkurat samme måte som klimagassutslipp. Kontekst jobber som byggherrerådgiver. Det er vår hovedfokus nå, strategisk rådgivning for utbyggingsselskaper på overordnet nivå, og så bistår vi prosjekter underveis og bistår forskning og utvikling. Og vi jobbet igjen i forbindelse med plastkriteriene til FutureBuilt. Så gjerne trekker frem Emily Smith hos oss, som sitter bakerst der, som har vært en av hoveddrivkreftene bak det. Vi har også jobbet med Nedre Sem Låve i tidlig fase, men der er Daniel og Kristoffer gjort en kjempejobb med å kjøre det praktiske løpet opp imot kriteriesettet. Og vi jobbet med K33 i Drammen i regi Entra og Eidra, eller tidligere Drammen kommune eiendomsutvikling, som også var et tidlig fase plastprosjekt. Problemstilling skal jeg ikke gå inn på, det her har dere fått trukket fram mange ganger i løpet av dagen. Det vi fokuserte på når vi begynte å jobbe med dette i prosjektene, var ikke bare plastmengdene, men plasttypene og kriteriesettet som dere har fått en gjennomgang av tidligere, regner jeg med. De åpner for flere på en måte løp og valg, men det er dette første løpet, dette første valget, unngå unødvendig plast. Det er det største potensialet. Og så går vi inn på hvilke produkter kan man erstatte med, hvilke resirkulerte produkter og så videre, men det virkelig store effekten ligger i kriterium 1. Og det er den jeg skal fokusere på nå. Så K33 til venstre, stort næringsbygg, planlegges i Drammen. 4 byggetrinn og jeg husker ikke størrelsen. 15-16 000 kvadratmeter. Fremdeles under regulering og tidlig fase prosjektering. Så her handler det om valg av bygningsdeler og konstruksjoner, hvordan ting settes sammen for å tilrettelegge for at man bygger inn lave mengder med plast. Og Nedre Sem Låve, der vi var involvert i tidlig fase, og bistod med å komme i gang med dialogen, men som sagt, der Veidekke har trukket det løpet videre på en veldig god måte. Prosjektering er selvfølgelig viktig, spesielt på de første kriteriene her. Altså, hvordan unngår vi plast og former plasten, eller former prosjekter slik vi unngår å måtte bruke det. Alternative materialer vi kan bruke påvirker ofte konstruksjoner. Sammenhengende isolasjonstykkelse kan påvirkes fordi ulike plastfri isolasjoner har en dårlig isoleringsgrad, som vi skal se på et øyeblikk, som da gjør man å ta mer høyde for tykkelser og så videre. Men også de nederste punktene, sirkulær installasjon og avhending, spesielt installasjon, er prosjekteringstema, altså hvordan bygger vi dette inn. Men der kommer vi inn på en del av detaljene som Veidekke har vært inne på, så jeg skal ikke si så mye om det i dag. Som Daniel og Kristoffer sa, nesten alt vi bruker i dag inneholder plast, om det er fra malinger til diffusjonssperrer til trefiberisolasjon i matter, inneholder 3% plast som bindemiddel for å holde trefibrene sammen, for eksempel. Så når man begynner å gå dette etter i sømmene, så er det ekstremt mye som på en måte bare blir bygget inn automatisk uten vi har tenkt for mye på det. Og estetisk plast er svært vanlig i våre prosjekter. Alt fra benkeplater til gulvbelegg til kledninger som er funksjoner som oppfylles uten problemer med andre alternativer, men som vi benytter av mange forskjellige grunner. Det er det første enkleste grepet. Altså, den er helt åpenbar. Men den estetiske plasten utgjør rundt 30% av totalsummen i byggen, og vi begynte å kartlegge dette sammen med Nils Torp arkitekter på K33.
Så endte vi i det området, bare sånn visuelt uttrykt plass som man bare kan luke ut umiddelbart. Der kan man gjøre en kjempegrep. Og så handler plastbruken mye om hvordan vi setter sammen konstruksjonene, altså hvilke veggløsninger, hvilke gulv- og takløsninger bruker vi. Og den vanligste i Norge i dag jo selvfølgelig bindingsverk med isolasjon imellom. Ja, der har vi vindsperre, og vi har gjerne en dampsperre som er plast. På dampsperre så har vi tape, tape består av plast, og så videre. Vindsperre kan man bruke GU-plater eller alternativer. Dampsperre er ekstremt vanskelig å erstatte uten risiko. Det mulig, det finnes pappbaserte produkter som man kan bruke som en dampbrems i stedet for, men man løper en bygningsfysisk risiko knyttet til kondens i konstruksjonen fordi den slipper gjennom mer fuktighet, og så har man større fare for kondens. Så der et prosjekteringsspørsmål som man må involvere en fagekspertise i for å på en måte lande det på en sikker måte. Og jo tykkere isolasjonen jo større den kondensfaren. Så de mindre tykke isolasjonene eller mindre konstruksjonene som vi brukte tidligere, de var også mindre utsatt for fuktighet. Men i det vi skalerer opp, sparer energi og klimasutslipp, så utløser vi også behovet for høyere tetthet i det innerste feltet, og da dampsperrene. Alternativer massivtre. Der trenger vi ikke dampsperre på innsiden. Man bør ha en form for bremseskikt, litt avhengig av massivtreløsningen og avhengig av isolasjonstykkelsen. Men man kan klare seg med vindsperre på utsiden, og vindsperre kan man bygge med GU-plate. Da er i prinsippet mulig å lage en helt plastfri konstruksjon. Men vi ender fort med tape, overganger, forseglinger, tetting mellom på et element som vinduer og veggelementene, som utløser plast likevel. En ting som greit å nevne her at plast ble funnet opp i begynnelsen av 1900-tallet og var industrielt produsert fra 1950. Alle husene som var bygd før det, og vi bygde mange hus før 1950, i prinsippet plastfri bygg. Det en måte å sette sammen på. Problemet den teknologiske utviklingen vi har hatt i forhold til isolasjonsmengder, energiforbruk, tetthet og så videre, som da utløser behov for nye materialer. Og de rollene foreløpig, mange av de rollene kan kun plast fylle. Et alternativ som helt plastfri, det skalmur og tegl. Det en god tradisjonell konstruksjon som kan isoleres ganske, ganske godt også, og som det erfaring med over mange hundre år. Typisk natursteinskonstruksjoner også også plastfri. Altså de mer mineralske konstruksjonene mye lettere å holde plastfrie enn de trebaserte, fordi man har fuktproblematikken som litt annet. Og så har vi moderne alternativer. Det jo parokk-element som vi viste der, men denne type industrielementet som har mineraloil i midten og stålplat på hver side, veldig billig, kjapp konstruksjon, burde vært plastfri. Malingen der inneholder plast. Dette plastbasert pulverlakering. Og den isolasjonen inneholder også noe plast som bindemidler. Men det ganske mye mindre og innenfor en kostnadseffektiv konstruksjon sammenlignet med en del andre ting. Det var noe det vi endte med i K33-prosessen. Altså her kanskje et alternativ som vi kan jobbe med produsentene på for å luke ut denne lakeringen, den pulverlakeringen, og finne erstatninger, altså metalliske lakker for eksempel, som ikke plastbaserte, som da gjør man kan få til en nok så plastfri konstruksjon innenfor en normal på en måte, byggeprosess og kostnadssegment. Det den kreativiteten der som vi som arkitekter må på en måte strekke oss etter for å lande dette med plastfri bygg. Og her et kjempepotensial, tror vi, i forhold til kreative løsninger som også kanskje bygger videre på noe av de nye måtene å sette sammen hus på som vi har utviklet de siste årene, men med en større bevissthet rundt plastbruken. Tak, det illustrerer også dette prinsippet. Flate tak før 1950 var svært uvanlig, og gjennom 60-, 70-, 80-tallet så var det forbundet med lekkasjer og utfordringer. Flate tak i dag en plastkonstruksjon, lag på lag, og det for å kunne ivareta de tekniske kravene til tetting, varmegjennomgang, diffusjon og så videre. Så i et typisk rettvendt tak så har vi taktekking som da normalt inneholder en god del plast. Altså selv i asfaltplater så har vi disse fibrene som asfalt er bundet til, plastfibre.
Vi har også membraner eller diffusjonssperre nederst, og isolasjonen inneholder ofte plastkont. Altså EPS det vanligste å bruke i flate tak. Omvendte tak, duetak og så videre, alle sammen med en gang man kommer inn med membranbaserte takløsninger, så ender man med plastkonstruksjoner. Det finnes per i dag ingen gode løsninger for membraner som vi har oversikt over, som ikke inneholder plast. Også skråtak, slik vi bygger dem i dag, er helt avhengig av plast, og der blir på en måte diffusjonstrykket, altså fukten som kommer fra innemiljøet, og trykket i konstruksjonen høyere fordi varmen stiger. Så dampsperre er helt avgjørende i takkonstruksjoner, og det anbefales ikke på en måte å bygge et tak, der man også gjerne har tykkere isolasjonsmengder, uten dampsperre, altså dampbremsbaserte er den en risiko man løper, så man må være veldig forsiktig med. Men konstruksjonen som helhet kan redusere plast ganske mye sammenlignet med flate tak, og det er en avveining som vi må ta som når vi begynner å forme hus også. Det som også kan nevnes, altså flate tak er ypperlige for opphold og grønne flater, mens skråtak er ypperligere for energiproduksjon og solceller, for eksempel, at man kan vinkle disse mot solceller, eller unnskyld, mot solen, og man kan dekke hele flaten fordi det har et fall, og de drenerer gjennom slik at solcellen kan erstatte taktekkingen. Så å tenke mer kreativt rundt hva skal taket brukes til, og hvordan skal vi da på en måte forme taket i forhold til de funksjonene, det er en interessant problemstilling som vi bør jobbe med fremover. Det andre som er greit å nevne her er at det finnes mange forskjellige typer plast, og det har sikkert dere fått en del underlag på allerede i dag. Dampsperre, som er polyetylen, det er en folie, det er relativt snille greier. Altså man kan ta det ut, man kan resirkulere det regelmessig, og det er få kjemikalier forbundt med det. PE-folie, som det ofte kalles. De mer kjemisk baserte plastløsningene, der man jobber med kjemi på byggeplass, for eksempel fugeskum rundt vinduer, eller epoxybaserte løsninger, inneholder gjerne en større på en måte, konsentrasjon av kjemikalier og en høyere andel av miljøskadelige kjemikalier. Så det også er en, på en måte, en måte å jobbe med plast på. De snille plastene og de tekniske plast som dampsperre, de trenger vi i mange konstruksjoner. De utgjør mindre risiko også enn for eksempel dette med fugeskum rundt vinduet, som er blitt en veldig vanlig løsning i bygg-anleggsbransjen. Før man fant opp fugeskum, så dyttet vi rundt vinduene og teipet over eller brukte diffsperre for å få til å lukke og forsegle. Gamle dager så bygde man jo tak uten plast. De varte jo ikke evig. Man brukte bjerkeneve, altså bark fra bjørketrær, under torvtaket, som membranen, altså for å ta fuktigheten og trekke det ned og så ut av taket. Ikke egnet i dag med isolasjonsmengdene vi snakker om, fordi man da får denne fuktproblematikken igjen, ikke sant, i taket. Men det ligger en del ting som vi jobbet litt med dette i K33, og har veldig lyst til å utforske det videre, for jeg tror i noen av disse tradisjonelle konstruksjonene så ligger det et potensiale for å luke ut veldig mye av plasten som vi ikke har behov for. Men som sagt, dette med diffsperre, denne her, den er vanskelig å se, kan fjernes også i denne konstruksjonen. Og her ser dere en typisk torvtaksbygg i dag, og det er membran, plast, knotteplast, lufting, taping, overganger og så videre, diffusjonssperre nederst, veldig mye plast også i konstruksjonene. Så det er ikke sånn at man kan bare overføre den tradisjonelle estetikken og tenke at okay, dette blir bra. Dagens løsninger på en måte har utløst veldig mye mer plast i dette. Så det er prinsippene som jeg har lyst til å trekke fram. Og igjen, dette med enkeltelementer, altså vindueskarmer i plast, begynner å bli mer vanlig også i Norge. Det har kommet større grad de siste årene. Det er jo veldig lett å tenke vi luker ut plasten hvis vi bare bruker trekarmer. Det stemmer ikke, de forsegles, og vi har tape i overgangene, vi har fugemasser for å tette rundt vinduene. Men igjen, valg av løsning for å tette og lukke og dytte rundt vinduet for eksempel, kan redusere plastmengdene. Og siste på dette med å unngå plast. Igjen, veldig mye av det vi bruker er fordi vi ikke tenker, og jeg vet at dere har jo samarbeidet mye med leverandørene på Nedre Semlove i forhold til hvordan pakker vi dette inn, hvordan leveres det. Og det finnes som gode alternativer, og også mange løsninger for å levere emballasje som brukes om igjen. Og igjen, altså dette er helt sånn åpenbare ting, men å jobbe med dette konkret i en byggeprosess,
utfordringen. Så i forhold til prosjektering så kan vi jobbe med hvilke produkter bruker vi, hvordan blir de normalt levert, og hvis det spesifikke produkter vi skal bruke, teglstein fra en gitt produsent, så kan vi også gå litt inn i den på en måte leveransekjeden og dette med emballasje, hvordan kommer dette til byggeplass. Der tida gått ut, så skal jeg la den stå der. Tusen takk skal du ha, da kan du få gå og sette deg igjen. Okay, takk, Erlend.